Forebygging er jo selve grunnideen bak IA-avtalen. Forebygging betyr å sette individet i sentrum og bruke arbeidsplassen til å skape en god arbeidshelse. God arbeidshelse er ofte et resultat av godt arbeidsmiljø, godt lederskap og gode kollegaer. Godt HMS-arbeid er god forebygging. Tillit er forebygging. Trivsel er forebygging. Tilbakemeldinger er forebygging. Og turer i skog og mark kan også være forebygging. Dessuten, og til slutt, dagens arbeidsmiljølov må leve og etterleves. Det er også god forebygging. På en skala fra 0 til 100, så er ledelse 100. Gode ledere er helt avgjørende for god arbeidsmiljø, og dårlig eller sviktende ledelse er tilsvarende noe av det verste for et arbeidsmiljø. Gode ledere ser sine ansatte, de motiverer og involverer, og ledere som tar ansvar for arbeidsmiljøet kan forvente medarbeidere og tillitsvalgte som tar et medansvar for arbeidsmiljøet. Og så har de en viktig oppgave når det gjelder rekruttering. Det er ikke sånn at psykisk eller fysisk sykdom er en trussel. Tvert imot, tenk kvalifikasjoner og ikke minst motivasjon. Kjønnsbalanse er viktig, aldersspredning er viktig, og det er viktig også å benytte den kompetansen som folk som kommer fra andre land har.